I begynnelsen var elver og folk fra alle kanter kom for å utnytte kraften. Verden fant opp treforedlet papir, og fabrikken åpnet. Verden fant opp aluminiumsproduksjon, og smelteverket åpnet. Vannkraft ble til elektrisitet, og kraftverkene satt i drift. Ingeniørene med kunnskap kom. Arbeidsfolk som fikk jobben gjort, kom i tusentall. Kraften i folket ble koblet med kraften i elva. Kompetanse utenfra møter kompetanse innenfra, og kultur innenfra møter kultur utenfra. Vi kommer fra alle kanter, men vi har skapt en identitet og et fellesskap basert på forskjellighet. Det er derfor det nye skjer her, om og om igjen. Vi har skjønt hva samskaping er for noe. Det har historien lært oss. Igjen ser verden potensialet i den enorme kraften som er i bygda. I verdens største grønne datapark forenes kreftene på ny. I kjølvannet gror de andre frem. Alle de små og mellomstore som driver frem enda mer nyskaping. Dette er Vennesla, bygda der vi tar verdens nyvinninger hjem og gjør de til lokalsamfunn. Det er det vi alltid har gjort. Det er det vi skal fortsette å gjøre. Tenke sammen, skape sammen, jobbe sammen.